Som virgi po fjello verti skriptu, i tusene menn som til sjøs og til lands, i arbeidets ved vinner morgen krans. I tusene kvinner som kvinner og tro, med kjærlighet sysler i hjemlivets ro. Da synger jeg alten av hjertet for tak, hurra for mitt brave, mitt kraftige folk, hurra for mitt folk, for mitt kraftige folk. Thank you.
Thank you.
Kann ich nicht 100%. Thank you.
I already got that equation. But it's there. What time is it? Thank you.
Ja, mal schauen. Also, da war ich glaube, ich war ja.